Willoch. Jeg er glad for at jeg kan si meg helt uenig i det Haugstvedt sa om livssynsspørsmål i sitt hovedinnlegg. Og jeg tror oppriktig talt det er enighet om dette på tvers av mange partilinjer. Jeg vil imidlertid gjerne få berøre et av de spørsmålene han nevnte i den form, at jeg vil få spørre om Haugstvedt er enig i det vi har skrevet om abortspørsmålet i vårt hovedprogram. Så langt jeg har registrert, så går nok Kristelig Folkepartis ønsker når det gjelder abortlovgivningen lenger enn det Høyre har gitt uttrykk for. Willoch. Kan Haugstvedt begrunne dette? Kristelig Folkeparti ønsker både en innstramming av den praksis som vi har i dag, men vi ønsker også en vurdering av de indikasjoner man i dag kan få abort på. Ja, jeg tror oppriktig talt at når det kommer til å skrive lovtekst, så vil det vise seg at enigheten er meget sterk på dette punkt. Det er gledelig å registrere hvis Høyre med det vil si at de vil gå på vårt syn i den saken.